Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Smilies Gaming. Jeg har letet langt og lenge etter en ny roast-video av meg. Etter et nytt kid som har roastet meg. Og etter lang tid så fant jeg endelig den perfekte videoen. Den kommer fra en gutt som heter Toms YT. Så dette blir spennende. Så la oss bare jump right into the video. Og hei folkens, Thomas her, og hjertelig velkommen til min kanal. I dag så skal vi naila introen. Ok, vi må si noe. Han spiller Minecraft når han roaster folk. Folkens, han spiller Minecraft når han roaster folk. Du blir ikke tatt seriøst når du spiller Minecraft, det må du skjønne. Han har i alle fall en tøff texture pack da. Vi fortsetter! Rant noen, ja da. Jeg ser jo dere liker Rant-serien min, så ja. Dere liker Rant-serien min, så 11 dislikes og 9 likes. Neida. Det er bra serie det. Rant-serien. Jeg vet ikke om de liker han så godt, men det er Rant-serien. Det er den som gir views. Det er det for meg også. Det er den som har gitt meg subs. Folk bare smiler, du kjøper subs. Jeg bare, du tror du er så mye bedre enn meg, hæ? Jeg kjøper søren ikke subs. Jeg er populær. Du er en Som vanlig, ingenting av det her, ingenting av det sier mener jeg. Så ja, alt er satire, eller hva enn det heter. Så, yes. Jeg skal bare skru av lyden der. Ingenting av det du sier og mener du. Hvorfor lager du den videoen da? Nok folk har roastet meg til at vi kan le med alt. Hvorfor skal vi trenge enda en for underholdning? Det er bare for views, jeg ser det på det. Ok, så han første, eller han vi skal rante nå, er da Smilies Gaming. Han er 10 subs unna 1000. Er 10 subs unna 100.000? Få meg opp til 100.000, folkens! Han er god til å snakke tall, altså. Det skal han ha. Ja, samme det! Ok. Hva var det for noe lyder? Hello, alle sammen. Ok. Jeg liker jo at han har zoomet sånn skikkelig inn på det, liksom. Og så har han det så sykt alt for lavt til å ha det for videoen. Skal ikke klage. Vi får i alle fall sett Slime Place ranten min på nytt. Hva var det der for en intro? Han begynner med bare Ready. Hello, alle sammen. Æsj. Sa du æsj? Ok, folkens, sorry, jeg glemte å ta på full skjerm. Det går sikkert fint nå. Ok, i dag skal vi roaste den lille kiden. Ja. Vi skal jo egentlig det i dag også. Vi skal jo roaste det. Hvem da, kitten? Det står Slime Place Roast, men liksom... Oh my gosh. Han heter vanlig bare Slime Place, vet du. Ok, Slime Place, litt base facts om han. Slime Place er en... Jeg tror faktisk han er 15. Nei, han er 14. Nei, det er mora di som er. Er mora mi yngre enn meg? Smile exposed for en yngre mor enn seg selv. Oh! Du som er 10-åring, men han er 15 år gammel gutt. Sier du som ser ut som en 40-åring som snart skal til å dø. 40-åringer? Visste ikke at det var så lav dødsalder i Norge for å si sånn at 40-åringer dør. Jeg er 40, mora mi er 14. Det gir mening. Lager YouTube-videoer. Ha det kult.
Eneste problemet er at han kan ikke lage video. Nei, hvem har sagt at du kan? Oh! Oh! Roasted! Oh my god! Oh my god! Hvem har sagt at du kan? Han sleier meg! Hva søren! Jeg ble jo blæstet som et helsike! Du kan heller ikke lage videoer. Ok, den sukte egentlig bæsj. Vi fortsetter. Jeg sitter der sikkert der og sier, jeg må smile. Du kan ikke lage videoer du heller. Men du har poeng der, men de er enda verre enn de. Nei, de er faktisk ikke det, fordi han redigerer videoer. Litt i hvert fall. Han bruker sikkert bare YouTube editor, men samme det. For å si det, jeg kan ikke akkurat si at du redigerer videoene dine så mye bedre enn jeg gjør. Jeg bruker faktisk en time på mine videoer. Mine videoer. For det første, Oscar Rose, den større YouTuber, ikke sant? Han sa han fikk. Ah, ok. For det første, han skulle rose en stor YouTuber. Han kjører! Jeg synes litt synd på han at han redigerer videoer mens han runker når man hører sånn. Hva sa han? AIDS sa han 8 ganger i samme video, og en gang kreft. Og det er ikke noe å tulle med. Morra, det er ikke noe å tulle med. Nei, morra, vi er ikke noe å tulle med, så hvorfor tuller du med henne? Og da, hæ? Har noe å si til ditt forsvar? Noob. Kreft og AIDS. Tenk alle som har det. Oi, og tenk på alle som ikke har det. Ja, de som ikke har det har jo ingenting å være lei seg for, hæ? Går du der og gjør narr av de som har AIDS og kreft? Får han banner fra YouTube for slemt content? Han har ingen respekt for folk. Nei, ikke du heller. Du lager jo nøyaktig samme video, så. Går det opp en lyspære for deg, eller? Okay. Du har søren med heller ingen respekt for folk når du lager sånne videoer, herregud. Så vi bare hopper videre, takk. Det er mest sette vi. Hoppe videre? Vi har ikke kommet noe sted enda. Da bruker han egentlig bare clickbait, og så kaller videoen det samme som den ordentlige videoen her da. Han synger nemlig til wow. En video. Hva søren var det? Hva søren var det? Han går og stiller på noe på Minecraft, og så klipper han det inn som reaction. Ok, det er dårligere enn meg. Det er dårligere enn meg. Det er den verste burn jeg har sett i hele mitt liv. Problemet ditt er at du har sett den videoen, og du har sett den videoen før. Oh, roasted. Oh, you can't do anything about Toms YT. He's the best roaster. Han har egentlig et poeng der. Men, jeg tror det var alt for i dag. Jeg orker ikke å se resten av videoen hans, da kommer jeg sikkert til å bli copyright strikeren for å bruke hele videoen. Men uansett, tusen hjertelig takk for at dere så på. Ikke glem å leave en like, abonner. Ikke hat på han, selv om han hater på meg. Snakkes vi igjen i neste video. Smiley. By the way, Nordic screen suger dritt. Men, jeg tror det var alt for i dag. Jeg orker ikke å se resten av videoen hans, da kommer jeg sikkert til å bli copyright strikeren for å bruke hele videoen. Men uansett, tusen hjertelig takk for at dere så på.
Ikke glem å leave en like, abonner. Ikke hat på han, selv om han hater på meg. Snakkes vi igjen i neste video. Smiley. Ut. By the way, Nordic screensuger dritt.